Ja, hallo, det er Anita Supersen. Ja, det stemmer. Hva kan jeg hjelpe deg med? Ja, vi trenger å få ut informasjon kjappest mulig. Flere ungdommer bør vite om europeisk volontørtjeneste. At de kan jobbe som frivillige i Europa opp til ett år. Kan du hjelpe oss? Ja, selvfølgelig. Når begynner jeg? Nå! Ok, da er jeg på vei til å få den første hjelperen. Jeg er i 11. etasje på fylkeskommunen. Skal se om jeg klarer å finne rett kontor. Jeg tror det her. Hei, hei. Hei, er det du som er Daniel? Stemmer det. Hva er egentlig volontørtjenesten? Det er en del av Aktiv Ungdom, som er EUs ikke-formelle læringsprogram. Det er en utrolig kul mulighet for alle ungdom mellom 18 og 30 år til å reise ut i Europa og rett og slett jobbe frivillig. Det kan du gjøre i alt fra 2 måneder til opp mot opp, helt til et år. Og du kan reise til alle EU-landene i tillegg til EU sine naboland. Ingen krav til karakterer. Absolutt alle skal ha mulighet til å reise ut. Og kostnaderne blir dekket av EU. Du kan jobbe med barn hvis du er interessert i det. Du kan jobbe med ungdom, du kan jobbe på et eldrehjem. Men det er også masse spennende medieprosjekter du kan være med på. Du kan jobbe med miljø. Og for eksempel noen som var med og renske oljeskadet fugler etter et oljeutslipp. I tillegg kan du, er det masse innen kultur. Hvis du liker å danse, synge, et eller annet, så er det alltid noe for deg. Så hvis jeg vil bli volontør, hvor går jeg da for å få informasjon? Ja, det er et godt spørsmål. Det er mange gode plasser for å finne informasjon. En av de beste er rett bak oss her, ved Hordaland fylkeskommune. I 11. etasje er Barbara Hartrink, som er koordinator for Aktiv Ungdom. Hun kan masse om det og er alltid klar for en prat. I tillegg er det masse gode internetsider, for eksempel youthnetworks.eu, der det er veldig lett å finne og søke gjennom prosjekter og land du vil til. Alle mulige volontørstillinger. Tusen takk skal du ha, Daniel. Vær så god. Tusen takk, veldig bra. Håper du hjelper. Lykke til. Ja, ha det bra.